Da skal vi lage et lite spill for 2 personer, der vi skal prøve å spille litt fotballtennis. Her styrer da personen av hver sin pinne. Så har vi gjort oss å prøve å score mål på den andre. Oi! Nei og nei og nei, skulle jeg si på måken. Vi starter opp et nytt prosjekt, og begynner med å fjerne katten. Høyreklikke på den, og slette den. Da skal vi ha inn noen nye figurer. Da starter vi med å tegne den første figuren. Den vil jeg ha som en pinne, svart farge. Tegne en ikke alt for stor pinne. Og så fyller jeg den for eksempel da med blått. Så er det veldig viktig at vi får sentrert den. Så vi går på senterpunktet. Sett den så midt i klassen som vi klarer. Der. Den vil jeg gi et nytt navn. Så vi kan klikke på i-en over. Så kaller vi den spiller N. Så vil jeg ha en som er nesten lik. Så kan jeg høyreklikke på den her og lage en kopi. Da får jeg spiller 2. En spiller 2, den vil heller skal være rød. Så jeg går på og fyller den med farge, og fyller den rød. Så vil jeg være sikker på at den er sentrert. Så jeg går hit, flytter senterpunktet, inn, midt på den nå. Der, da har jeg de to spillere. I tillegg vil jeg ha med en boll. Den kan jeg hente fra biblioteket. Så jeg går her på ting, for eksempel. Så vi ser at jeg har litt forskjellige boller overalt. Da vil jeg bruke en soccerball. Bruk her. Ta den. OK. Da har jeg alt jeg trenger å ha med her. Da kan jeg begynne med å programmere spiller N. Første jeg må gjøre, er jo da å starte med et når grønt flagg klikkes. Større litt her, så litt lettere å se. Når grønt flagg klikkes. Hva skal skje da? Jo, det første jeg skal gjøre, er å plassere pinnen på riktig plass. Så vi går på bevegelse, og gå til. Den vil jeg ha ganske langt ut til venstre. Så kan jeg sette den på minus 220 på X. På Y vil jeg ha den midt på skjermen, så det blir 0. Så jeg trykker grønt flagg nå, så jeg sier at den plasserte seg midt på skjermen langt ute til venstre. Jaha, så vil jeg at den skal sjekke om jeg trykker på noen taster. Da skal den enten flytte seg opp eller ned. Det er greit. Da går jeg på styring. Da vil jeg at den for alltid skal gå og sjekke om jeg trykker på de tastene. Alltid. Aha, jeg setter inn hvis. For hvis jeg trykker på W, så vil jeg at den her skal gå oppover. Trykker på taster, da har vi på sansing. Der har vi tast mellomrom trykket. Jeg vil bytte den til W. Hvis tast W er trykket, og da skal den flytte seg oppover, og så skal den endre Y. Endre Y. Og 10 synes det var litt mye. Da er jeg 5 i stedet. Da klarer den å gå oppover. Men så vil jeg også gå nedover. Da kan jeg høyreklikke på den visen her, lage en kopi, og sette inn under. Så kan jeg ha at hvis tast S trykkes, ja, da skal den endre Y med minus 5. Så. Og i tillegg, for å være sikker på at dette vil klare å gå ut av skjermen, opp eller ned, så tar jeg inn en sprett tilbake ved kanten, og setter nederst her. Da, hvis jeg starter her nå, prøver jeg å trykke på W, kutter den opp. Men vent, hva skjedde? Han la seg på skrå. Nei, det vil jeg ikke ha noe av. Da kan jeg gå inn på spiller N, trykke på den i-en her, så kan jeg velge hvordan den skal kunne snu seg. Den kan kunne snu seg helt rundt i ring,
Skal snu seg fra venstre til høyre, eller ikke kunne snu seg i hele tatt. Jeg vil ikke at den skal kunne snu seg i det hele tatt. Så setter jeg på så. Da kan jeg passe på å gjøre det samme på spiller 2 med en gang. Den skal ikke kunne snu seg den her. Da har vi fått spiller 1 til å kutte opp og ned. Da vil jeg ha det samme på spiller 2. Da kan jeg høyreklikke på det her, lage en kopi, får jeg akkurat det samme, går jeg ned og trykker den på spiller 2. Men spiller 2 skal jo ikke plassere seg på akkurat samme plassen som den spiller 1 sto. Nå står spiller 1 på minus 220, som er langt oppe her. Da vil jeg ha en rød på pluss 220. Kan jeg gå inn her og fjerne minusen bare der. Og det er dumt om den bruker samme tasta. Så den kan heller da bruke pil opp og pil ned. Slik at den røde spilleren som er til høyre bruker piltasta for å gå på ned, mens den blå bruker W og S. Så kan jeg prøve så vidt å starte den her. Så kan jeg røre den røde ved å bruke piltast opp og piltast ned. Den blå W og S. Så, da er den klare. Da må vi få gjort litt med bollen. Aller først så vil jeg legge til litt poengsummer her. Da går jeg inn på data, så lager jeg en variabel som jeg kaller poeng blå, som da skal være poengsummen til blå. OK. Så lager jeg en variabel til som jeg kaller poeng rød. OK. Dem kan jeg ta og dra opp på midten her, slik at det er tydelig hvem han regner ut poengene til. Blå og poeng rød. I tillegg så vil jeg på bollen legge til noen lyder. Nå ligger det allerede en lyd der som heter pop. Men jeg vil legge til en lyd til også. Går jeg inn på biblioteket, på effekter, så jeg legger til den som heter rattle. Vi legger til. OK. Så høres den ut. Da er vi klar til å kjøre litt skript på bollen. Starter da selvfølgelig også her, men når grønt flagg klikkes. Det første jeg vil at den skal gjøre da, er å gjøre bollen mindre, for nå er bollen alt for stor. Så jeg går på utseende, så sier jeg langt nedpå her, så har jeg sett størrelsen til 100%. Ja, den, så sier jeg at jeg vil at bollen da skal være 40%, altså litt mindre enn halvparten så stor. Kan være. Og så skal jeg bestemme at bollen starter like ved den blå pinnen. Da bare ta en gå til. Da skal den få starte på minus 120x. Så 0y. Så jeg trykker på grønn flagg nå. Så at da starter bollen her. Så vil jeg peke den her i en retning. Hvis jeg tar 90, da går den rett bort. Da blir den bare gående fram og tilbake hele tiden. For at den skal peke litt på skrå oppover. Så forandrer jeg her til 45 grader. Der. Da vil den peke og begynne å gå skrått oppover. I tillegg så må vi ta nullstille poengene hele tiden. Så sett poeng rød til 0. Og sett poeng blå til 0. Da har vi fått på plass dem. Da vil jeg sette på litt styring på bollen. Nå vil jeg at den bollen skal hele tiden sprette att og fram, og så skal det skje ting ettersom hva han treffer. Så vi må i hvert fall starte med en for alltid. Inni her så kan jeg med en gang sette på 3 forskjellige visser. Jeg skal se at hvis bollen går forbi den røde, så skal blå få poeng. Skal jeg hvis bollen går forbi den blå, så skal rød få poeng. Og så må jeg ha en viss at hvis den treffer pinnen, så skal den sprette tilbake uten at det blir noen poeng.
Men da skal jeg begynne med å få bollen til å gå litt hele tiden. Så øverst i for alltid skal jeg sette igjen gå 10 steg. Bollen skal hele tiden gå 10 steg. Og så må jeg sjekke om bollen har klart å komme forbi den røde, eller klart å komme forbi den blå. Da går jeg på operatorer. Her må jeg bruke litt større og mindre enn. Skal jeg sette inn en større enn her, altså krokodillegap mot venstre, og en mindre enn her, krokodillegap til høyre. Så samtidig på den siste skal jeg sette inn en eller. For der skal jeg sjekke hvis han treffer den røde, eller han treffer den blå pinnen, så skal han sprette unna. Ja, da kan jeg begynne å sette inn litt her. For å sjekke om den har gått forbi den røde, så må vi se om X-posisjon, som han ser bortover, har blitt så høy at den er forbi der røde står. Så skal vi sjekke at hvis X-posisjon er høyere enn 225, da har den gått forbi den røde. Hva skal skje da? Jo, da skal den endre ikke poeng rød, men poeng blå. Da skal blå få 1 poeng. Og så vil jeg spille en lyd. Da vil jeg spille lyden rattle. Aha. Og så kan jeg gjøre det samme andre siden, at hvis X-posisjon har blitt mindre enn minus 225, da har bollen passert en blå. Da skal jeg derimot endre poeng rød med n, slik at rødt får 1 poeng, og så spille den samme lyden. Spill lyden rattle. Skal jeg prøve litt bare så forsiktig her nå? Oi, forsvant bollen opp og ble hengende oppi her. Aha, det er fordi jeg må gå inn på bevegelse, så må jeg sette til en sprett tilbake ved kanten, helt nederst der. Så han alltid spretter tilbake når han treffer en kant. Starter her da. Ja. Der begynner vi å få poeng, og vi hører lyden spilles. Bra. Da mangler vi bare å få den til å sprette tilbake hvis den treffer pinnen. Så hvis han berører den, da må vi altså på sansing. Så ser vi da at hvis bollen berører oi, kommer vi på elleren. Hvis den berører spiller n, eller han berører spiller 2, ja, da skal han forandre retning. Da skal han få peke i retning. Og her skal jeg gjøre en liten luring. Så skal jeg ta med en retning inn her, sette den her så lenge. Så må vi gå på operatorer og sette inn en gange. Det han skal gjøre da skal han ta den retningen som bollen har akkurat nå, og så skal han snu den, gangen med minus 1. Det vil si at hvis bollen kommer fra over og ned, så skal han sprette nedover videre. Så, og i tillegg vil jeg spille den andre lyden. Spille ikke den rattle, men den som heter pop. Der. Da kan vi prøve. Så vi treffer. Oi, det traff den rød. Og så fikk rødt poeng. Og så fikk blå poeng. Og så traff den blå. Aha! Se der du! Vips! Derfor får vi programmert at hvis den går forbi den røde, så får blått 1 poeng. Hvis den går forbi den blå, så får rødt 1 poeng. Hvis den treffer en av pinna, så spretter den tilbake. Det eneste vi kan gjøre litt i tillegg da, er å tegne bakgrunnen litt finere. Så jeg går på bakgrunnen her. Så kan vi ta og fylle den da med litt grønt gras, kanskje. Så. Kanskje jeg vil tegne en midtstrek. Ta kvitt her. Så kan jeg holde inne skift samtidig som jeg tegner linja. Så blir den helt rett. Da har vi fått en fin bane med en midtstrek og en boll som spretter att og fram hele tiden.